folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norovin, og i dag så er vi tilbake på Zoom. Beklager hvis jeg er veldig still eller veldig rolig i dag. Dessverre så blir jeg syk, dessverre. Men det er ingenting som skal stoppe meg fra å lage videoer til dere, selvfølgelig ikke. Så yes, i dag så tenkte jeg vi skal ta og lage en matfarm, en melonfarm, fordi at... At vi har jo selvfølgelig hvete, som vi bruker da til å lage brød, og vi har jo selvfølgelig tre sånne stasjoner her, hvor det er kua, hvor vi får tak i lær og stik, selvfølgelig. Men det vi trenger, det som jeg også ønsker, det er melonfarm, sånn at jeg kan ha meloner. For som sagt så har jeg et lite mål om å bli den rikeste spilleren på Zoom. Det kan bli veldig vanskelig siden at Mathias, Mr. Captain, er jo selvfølgelig den rikeste. Men ingenting skal stoppe meg, for hvis jeg bestemmer meg for noe, så klarer jeg det. Og det er jeg fast bestemt på. Hvis jeg bestemmer meg for noe, så klarer jeg det. Så absolutt. Så her har jeg en del melontid, så det er kjempebra. Det er veldig, veldig bra, veldig, veldig bra. Jeg har også en del brød her også. Jeg så også den videoen som Mathias, den siste videoen Mathias lå ut, hvor han da hadde også laget litt et kart over byen. Det samme har jeg gjort. Jeg mangler to stykker fortsatt, og så mangler jeg en del shurikens til å lage og passe. Så dere ser jo litt av byen her. Her har vi trefarmen. Den ikke, jeg tenkte jeg skal ta og lage hele... Litt bortover her også. Altså bruk nesten, bruk hele veggen til det her. Men vi har jo, se her er det litt med redstone som er over her også. Det er lyktene her, vi er inn her. Her er plassen vi bor. Her er huset. Her har vi vetefarmen. Her har vi brygga. Og så når jeg bare med å lage kartet her, så ser jeg at vi må ta og åpne innsjøen her. Ser jeg, så ser du hvor dypt det er her også, i vannet. Så jeg skal ta med meg en del blocks. Jeg tenker at jeg skal bruke spruce wood til alt det her. Siden jeg er veldig, veldig glad i spruce wood. Jeg trenger også melonseeds. Sånn, og så trenger jeg også en del pistons. Men hvis vi finner noen pistons her nå. Vi trenger veldig mange av dem også, sånn dere. Skal vi se nå, så tar vi en del iron. Skal vi se, jeg trenger ikke så veldig, veldig masse. Jeg trenger litt rønne. Trenger litt redstone. Så klarer vi nok å lage pistons. Skal vi se nå, hvis vi bare gjør den her til iron. Sånn, der og der. Så skal det øverst her, og så skal det dit. Sånn kanskje, så får vi lage pistons. Spørsmålet er egentlig litt med på hvor mange vi trenger. 18 stykker. Vi starter med det, kan ikke vi gjøre det? Trenger vi mer kanskje? Vi trenger sikkert mer også. Skal vi se her nå, hvis jeg tar og bruker en hel stack på her på masse pistons, så tror jeg nok vi skal klare oss ganske fint. Sånn, der. Nå har jeg sikkert glemt det. Ja, det gikk fint. Sånn. Der, har vi 39 stykker. Det fungerer i alle fall. Det er en veldig, veldig fin start. Det fungerer. Veldig, veldig fin start på det. Jeg trenger også redstone og redstone torch. Skal ta med... Skal vi se, jeg hadde jo så mye pinne her, men hvor de pinnene ble av, det vet jeg. Skal vi se, vi får bruke sprucewooden vi har, siden vi har jo en veldig, veldig stor sprucewood farm, så vi kan bare lage mer av det. Som er rett bort der, som jeg kan vise seg etterpå. Men jeg trenger også kanskje en halv stack med redstone. Og redstone torches, vi skal også ta med det. Så trenger vi også selvfølgelig veldig mye dirt, så det er veldig, veldig bra. Skal vi se, trenger ta med 4 stacks, jeg trenger egentlig ikke så mye, men jeg tar med det uansett, ta med det all. Og så trenger jeg å lage en hopper, for vi trenger selvfølgelig en hopper, og en kiste. Vi hadde hopper, det er veldig, veldig bra. Det er veldig, veldig kult og bra at vi har kiste. Nei, men hopper, hoppers, vi trenger bare en da. Trenger ikke to. Men det var bra at vi hadde en hopper. Her har vi fått mer hoppers, kjempebra. Ok, sånn, det er flott. Treng også en sånn her, en stone hoe, og vi har hoppers, vi trenger også vann, har vi noen bøtta, da har vi en bøtte med vann, og her har vi en bøtte med lava. Jeg trenger ikke akkurat lava akkurat nå i alle fall, men jeg skal i alle fall ta og lage meg en bøtte til, så jeg får lage meg en bøtte med vann. Så jeg får hente litt mer vann. Vi har sticks, og hvis jeg tenker meg om her nå, så har vi egentlig alt sammen. Jeg trenger også en del glass. Skal vi se, det her skal bruke glass panes. Ja, vi kan ta, jeg vet at jeg trenger ikke å bruke glass nå, så trenger jeg ikke gjøre det. Jeg kan ta og vente med det. Så får jeg bare ta og starte opp i alle fall litt randet. Men da har vi nok, for så vidt, det meste. Vi trenger glowstone, det trenger vi, men det tror jeg har. Ikke noe mange i alle fall, for jeg brukte alt sammen på... Nei, jeg tror ikke vi har noen lyskilde, altså. Jo, vi har redstone lamp, men jeg er mest giret på å få med noe glowstone, jeg.
Så det tror jeg nok vi skal ta og gå ned og finne det før vi tar og starte hele prosjektet her. Da skal vi bare ta statistene her, hvor jeg bare tar og fyller inn absolutt alt sammen her nå. Der kan ta med meg bua. Det kan jeg gjøre. Jeg trenger ikke det eller det. Så det kan jeg bare la ligge igjen. Og det jeg trenger heller å ta med, det skal vi se, jeg kan ta med birch for å ta med nether, og så lager jeg bare en saks veldig kjapt her. Fordi at da kan jeg bruke å gå opp veldig fort, og så kan jeg komme ned veldig, veldig kjapt. Det er veldig, veldig fin blokk til å bruke i hvert fall nether hvis du skal høyt opp og sånn. Så det er veldig, veldig fin blokk. Yes, så da tror jeg vi skal ta, eller da skal vi stikke ned i nether, og så skal vi ta og hente opp noe mer glowstone. Som jeg kan ta og sette at med pistons, så melonene får vokse fortere. For det som jeg også sa i forrige episode, når jeg laget en treform her, det er at en veldig, veldig stor skilde til at ting vokser veldig mye fort i Minecraft, er lys. Lys er veldig, veldig viktig. Så for eksempel, hvis du har veldig mye dirt og ønsker at det skal bli grass, så er det lys som er veldig, veldig viktig. Også med saplings og hele pakka der, det er lys som er det viktigste for ting skal gro fort. Jeg skal under hit. For under her så er det glowstone. Og her ned skal jeg. Nå er jeg ikke veldig, veldig glad for å stå og leke på kanten, sånn som jeg gjør nå. Jeg har også silt-touch, vet du det? Jeg har silt-touch, så jeg tar jo glowstone nå. Den er kanskje under her, den. En liten da. Glowstone. Glowstone. Hva skjer nå? Vi får ta og sjekke under her. Er den her? Der er den. Ok, den er litt... Skal vi se, var det bare den her? Var det bare den der? Skal vi se nå? Ja. Tydeligvis, nei, der er han. Der er han, vet du. Den er her. Her er han. Det skal vi litt lenger bort hit, da. Skal vi se her nå. Nå må vi være veldig nærme. Skal vi se. Nå kan ikke være langt inn, da. Oi, nå ringer mobilen min her, da. Skal jeg bare ta den veldig kjapt, da. Der, da er jeg tilbake. Det var bare faren min som ringte og spurte om hva jeg ønsket å ha til middag, og jeg sa at jeg ønsket tandoori. For at når jeg vet hva tandoori er, så er det godt, ass. Det er veldig, veldig godt. Det er en sånn... Hvordan skal jeg forklare det? Jeg er veldig, veldig glad i tandoori, i hvert fall fordi at de er kyllingfri i det. Og kyllingfri er jeg veldig, veldig glad i, for det er sånn typisk sånn mat jeg spiser etter jeg har trent. Så det er også veldig, veldig digg. Pluss at jeg har at mamma kan i hvert fall lage en sånn... En... Hva blir det? Mango curry sauce, som passer så ekstremt godt, og så ekstremt bra til kyllingfileten og risen og salaten som matmat, det blir bare... Ja, jeg har ikke så veldig mye, jeg kan ikke forklare det så veldig mye, oi! Åh, herregud, jeg tror jeg døva nå, det hører jeg ikke. Åh, nei, men jeg kan ikke forklare hvor godt det er, herregud, altså, dere får komme hjem til meg og spise tandoori en gang, altså, dere får gjøre det. Nei, jeg mener ikke det, dere får ikke løse det. Jeg tuller bare med en kill. Det har sikkert vært koselig, selvfølgelig, men å ha 5000 stykker som sitter hjem til meg og spiser om dårlig, det tykker jeg. Jeg tykker jeg har plass til en gang 100 stykker huset mitt en gang, ja. Så, ja. Men herregud, det har vært koselig, ja. Ja. Og så går det dagen. Men i alle fall, vi klarte det veldig bra. Det her, vi må i alle fall gjøre inngangen og utgangen min på ting veldig, veldig mye bedre. Jeg tenker også å sette opp et veldig stort rail-system her i Nether, sånn at det blir mye mer enklere for zonespillere, de som spiller på zonen, på å komme seg rundt, og så må det være veldig, veldig godt skilt da. Jeg har egentlig veldig, veldig, veldig mange planer, men det er sånne ting som bare popper opp rett i hodet mitt enkelte ganger, og så klarer jeg å huske dem. Det er så typisk meg. Åh, det er så typisk. Men, ok. Nå er vi tilbake, vi skal ta og lage, som sagt, den her pissen, den melonfarmen. Skal vi se her da, nå må jeg bare ta og komme meg tilbake, så skal vi ta og ta med den som var her. Der vet du, så må jeg ta og passe tilbake ned i rack, jeg tar med glowstone. Der, og så den hele siste her. Men gaster trenger jeg ikke ha med, gaster kan jeg droppe her. Sånn. Nå kan vi i alle fall dra bortover til melonfarmen, eller bortover dit, og så lager vi denne farmen vår. For jeg er i alle fall veldig, veldig gira på å lage farmen. Skal se, trenger også å ta med noen bonemull, så jeg kan plante, eller så jeg kan få gjøre om tingene, eller gjøre om seedsa til hele seeds. Nei, vet du, jeg aner ikke hva det er. Til de her melon... Jeg klarer ikke å forklare det. Jeg tror jeg bare gir opp, jeg klarer bare ikke å forklare det akkurat. Det går ingenting for meg.
Det går ikke, men da gir jeg bare opp egentlig på å prøve å forklare det. Da kan jeg heller ta og vise dere det i stedet for å prøve det. Så det hele maskinen her, hvordan jeg skal lage den her, det er at jeg først skal ta og rydde den litt rønne. Skal ta og sette ut litt vann her. Så jeg bare får fjernet, fjernet gresset veldig fort. Det kan jeg ta og gjøre med vann. Det er veldig, veldig kjekt for dem som ikke vet det. For å fjerne gresset veldig lenge, i stedet for å slå dem, når vi måtte sette ut litt vann, så fjerner de seg veldig fort. Det er veldig, veldig smart. Veldig, veldig godt tips. Nå kjenner du... Ja, ok. Veldig, veldig godt tips. Det er det. Men sånn her blir i alle fall farmen. Skal vi se her nå. Bare tar og fjerner en del ting. Tar veldig litt dirt. Pisten. Den. Og der. Så det er bestående av en blokk. Men først må jeg ta og finne ut hvor senteret er. For at jeg skal ta... Skal vi se her nå. Vann. Så jeg tar og gjør sånn. Skal vi se her nå. Der. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, så da har jeg i hvert fall stått opp det her, som dere kan sikkert se. Det går vann hit, så må det gå rett ned i en hopper, og så går det til kista. Som dere ser. Oi, sånn, det var ikke meningen. Å, det var dumt. Ok, yes. Men i alle fall, det blir sånn her designet blir, i alle fall nederst her. Det blir selvfølgelig satt opp litt vegget her, hvor jeg skal da ta og... Nå har jeg gjort alt sammen helt fel, merker jeg. Det har jeg gjort. Fordi at her skal jeg selvfølgelig ta og ha dirt, ikke spruce wood planks. Fredrik, du er glemsk, altså. Herregud, jeg bør ikke være syk når jeg tar og gjør det her, altså. Jeg bør ikke være syk når jeg tar og gjør det her. For at... Yes, da må jeg gjøre... Ta vekk det her. Åh, det er så skjipt, det er så skjipt. Åh, jeg skulle gjort det her en dag hvor jeg har vært frisk. For jeg har hukommelsen så dårlig når jeg er syk. Den skal være i hvert fall en bak. Skal den være, så dere sikkert kan skje noe. For her skal det være dørt. For her skal jo selvfølgelig melonsidsen være. Og så blir det en pisten. Nå skal jeg ta det helt oppest her nå. Der, pisten der. Og den blir sånn torch der. Og den blir sånn oppe der. Og hvor vi har en... Lokke opp her, hvor den her vil da komme ut og inn. Som vi går ut i en veldshop, og så stopper jeg. Hvor jeg da skal ta og sette en stonehole der. Og en melon sin der. Og så må jeg også ha bone meal for å få en helt utvekst, sånn som der. Og oppå her skal jeg ha glowstone, og så må jeg bare fylle inn det her resten, og sånn går det. Der. Ok, pisten, pisten, pisten. Don't you wish you was a girl hot like me? Ok. Og så må jeg også ta spruce wood over her igjen, sånn at det kan skje. Det blir veldig, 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 veldig fint design. Jeg synes det i alle fall. Jeg tror det her kommer, eller jeg tror ikke, men jeg vet at det her kan bli veldig bra. Jeg vet at det her blir veldig bra. Sånn, og så redstone. Redstone, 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 torch. Redstone torch, torch og redstone, og så en blokk over der igjen. Se her, ja. Veldig, veldig bra. Veldig, veldig bra. Nå har jeg ikke noen spruce wood igjen, så nå må jeg gå og hente det. Jeg har det sikkert i, hvis jeg ikke jeg tok det med da. Jeg har det sikkert i sista mi, men det kan godt være at jeg tok det med. Det tror jeg gjorde. Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg gjorde det absolutt ikke. Jeg har masse spruce wood igjen. Det er veldig, veldig bra. Men jeg vil gjerne ta og demonstrere og vise dere litt annet før jeg drar ut det her nå. Sånn, og så må jeg ta og fylle inn her også. Så blir det... Når jeg tenker meg over, så kan det ikke bli spruce wood der. Herregud, jeg må være på å sprelle og på galoppe og hele pakka. Det kan faktisk ikke være spruce wood over her. Her må det være dirt. Må det være. For her, for jeg skal jo fortsette, vet du. Jeg skal jo fortsette på den her over igjen, liksom oppe her. Skal vi se. Der. Og så skal jeg ha vann. Vann som skal strømme hit. En så der. Og så på glowstone-en. Og så melonsids opp her igjen. Veldig, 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 veldig bra. Bone meal. Gjør den stor. Sånn. Og så skal jeg bare ta og... Gjør det samme som det her, som designet det her, over her. For når det kommer en blokk her nå, nå skal jeg bare ta og vente litt til det kommer en melonblokk. Det kan være at det tar litt i tid.
Nå som jeg har brukt bomull på det. Jeg ikke helt sikker, men det kan i alle fall ta litt av tid. Jeg har i alle fall 25 minutter, så det er jo egentlig veldig lang episode. Selvfølgelig blir jeg ta kortene her, men det blir veldig bra. Skal jeg ta og fylle inn, må jeg ta og finne mer glass også, for glasset vil jeg trenge, og det har jeg jo ikke. Rykk. Så jeg må si tusen hjertelig for du så på episoden her av Zoen. Jeg håper virkelig du likte den. Nå skal jeg tilbake til senga, og skal jeg sove. Her er du frisk, så jeg kan lage masse videoer til dere. Så det har vært veldig kult om du kunne ha vist din støtte med å klikke på en tommel opp med å ta og kommentere. Ta gjerne og klikke på abonner-knappen, det har betydd veldig masse for meg. Så får du ha en riktig fin dag videre. Husk å følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka, brukernavn og sånn, det finner du i beskrivelsen. Og det skjer også på skjermen her nå. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.